Velkommen, Tone Beiske. Du spesialist i nevrologi, daglig leder og medisinsk ansvarlig ved MS-senteret i Hakadal. På hvilke måter MS en spesiell sykdom? MS-sykdommen oppfatter vi som spesiell fordi den rammer unge voksne, og det den nevrologiske sykdommen som medfører størst invaliditet. Det også en sykdom som vi ikke har noen helbredende behandling for, og da blir rehabilitering det å bedre livskvaliteten til pasienten det sentrale. MS en sykdom som de skal leve med livet ut. Over 80% lever med sykdommen sin i 35 år, og da det bare det beste som godt nok. Tone, du arbeider jo som nevnt ved MS-senteret i Hakadal, og det et høyspesialisert rehabiliteringstilbud for mennesker med multipel sklerose. På hvilken måte skiller det seg fra andre rehabiliteringstilbud for denne gruppen pasienter? MS-senteret i Hakadal det eneste stedet i landet som bare behandler mennesker med multipel sklerose. Det medfører at alle som arbeider der får en kompetanse som rettet bare mot denne ene sykdommen. Det selvinnlysende at kompetansen blir størst når man bare kan fokusere på en sykdom og ikke på mange. I tillegg så møtes jo 28 pasienter med samme diagnose samtidig, og det gir de en voldsom styrke. Det å oppleve at det andre personer som sliter med mye av det samme som de selv gjør, det hjelper de veldig i hverdagen. Du nevnte at tverrfaglighet en viktig del av den tilnærmingen dere har ved MS-senteret i Hakadal. Kan du si litt om hvilke yrkesgrupper pasienter møter hos dere under et opphold? Ved MS-senteret i Hakadal så har vi et tverrfaglig, høyspesialisert, sammensatt personell. Vi har nevrolog, nevropsykolog, psykolog, fysioterapeuter, sosionomer, ergoterapeuter, kostveileder og 10 MS-sykepleiere. Men MS det jo en sykdom med veldig mange ulike symptomer. Alt fra lammelser, nedsatt følelser i andre ben, synsproblematikk og så videre. Men sykdommen også kjennetegnet av en del usynlige symptomer. Kan du si litt om det? Ja, når pasienten får sykdommen så jo angsten for rullestolen den som den største. Men etter hvert så ser de at det usynlige symptomer som kan ødelegge hverdagen like mye. Det særlig fatig, det en uforklarlig trøtthet som kommer over dem, som kan gjøre at folk som fungerer veldig godt fysisk, ikke greier en arbeidsdag, og at det kan medføre uføretrygd. Smerte også hos mange ukjent at MS-pasienter kan slite med, men over halvparten av de har smerter som innvirker på dagliglivet. Kognitiv svikt, dette med å ha nedsatt konsentrasjon, dårlig hukommelse allerede på tidspunktet for diagnose, også mange som ikke kjent med. Til å begynne med, når de får diagnosen og de i testing kan se at de har kognitiv svikt, så det mest dette at de ikke kommer på ting med en gang. Hva var det han het? Og det ikke uvanlig for folk over 60, men når en 30-åring ikke husker navnet på naboen der og da, så det et symptom. Mm. Og det at det på en måte usynlig, gjør det vel også litt vanskelig å forholde seg til, både for den som har MS og for den nærmeste familie og kanskje arbeidskollegaer og andre? Ja, for du ser jo så friske ut, og da kan det være veldig vanskelig å forstå hva de sliter med på innsida. Og veldig mange ønsker jo å beholde verdigheten, beholde maska, og så later de som om de fungerer bedre enn det de egentlig gjør. Mm.